Dronning Elsa av Arendelle. Prinsesse Anna av Arendelle. Her? Er du sikker? Jeg tror ikke jeg skal... Åh, ok. Hei. Hei, meg? Hei. Du ser godt ut. Takk, du. Du ser godtere ut. Altså, ikke godtere. Jeg mener ikke at du godter deg, men bedre. Tusen takk. Så... Det er slik en fest ser ut. Det er varmere enn jeg trodde. Og hva er den deilige duften? Sjokolade! Deres majestet, Jarl av Weselton. Weselton! Jarl av Weselton, deres majestet. Som nærmeste handelspartner er det bare passende at jeg ber dem opp til første dans som dronning. Tusen takk, men jeg danser ikke. Men min søster danser. Dette blir gøy. Jeg tror ikke. Si ifra hvis du svimer av, så tar jeg imot. Unnskyld. Som en smidig påfugl. Apropos, så flott at porten er åpnet. Men hvorfor ble de egentlig lukket? Vet de grunnen til det? Nei. Nei vel. Tenk på! De kaller meg ikke den lille duperen for ingenting. Som en kylling med fjes, som en ape. Jeg flyr. Bare si fra når vi klar for mer, prinsesse. Vel, litt av en streking. Spesielt for en mann i høye hærer. Gikk det bra? Ja. Har aldri hatt det bedre. Dette er så gøy. Skulle ønske det var som bestandig. Jeg også. Men det går ikke. Hvorfor ikke? Det bare jeg mener, går ikke. Unnskyld meg et øyeblikk. Glad jeg rakk frem. Hans!